Well, I had an accident, a terrible accident, and this girl might be dying. I've got to get her to a hospital. Fyrende påsa med skorpe fra pizzaen og gammelt nuggen brød. Gjenvinnes lett om vi alle gjør rett, da får vi et godt... Hei, Espen. Hei, William. Hva det du holder på med? Jo, jeg har lagd en miljøhoppbakke. Ja, kult. Jeg tenkte jeg skulle gjøre comeback, jeg, før jeg prøver bakken din, eller? Ja, så god. Nei, ikke oppi der, da. Det er bare matavfall oppi der. Så det er sånn du mener, da? Nei, der bomma du stygt på oppkanten, Espen. Men det var langt. Ja, da satser jeg på miljø i stedet for comeback. Nei, gitt i den grønne påsen, da!